Ja, men Herren salva min mun til at tåse morgen av lydsintur. Jeg husker at her at til at vi og Jesu Kristi etterfylgjarar. Og det står det høyla, altså jeg bruker det her for å illustrere det som for å si. Vi vera kjent, altså tar komust etter at tar det være sammen med Jesus. Tar hørte apostlarna tala og gjerningen apostlarna 4. Tar komust vi tar at tar det være ved Jesus. Kvoi, du tar bauren nekka asar av honom, tar luktost honom. Og 1. Johannes brev 4:16 sier, her ui okkara kærløys gjør du fullkommen, av tog at vi hava dirvi av dømsdeinon. Av tog at ans og han så løs og vid og hesen høyme. Ans og han så løs og vid og hesen høyme. Vi ikke akkurat som han, ta vera et omgant høy, men vi mest av honom, vi lujtjast honom. Folk ser det åkon ta vi kristen. Folk ser det at der. Det er kanskje lukka atla det gjerra. Jeg husker om muslimaner. De som sier seg være muslim. Hver av dem muslimer? Ja, jeg husker om de muslim til et sort snedot neutralt ord til å si Islam. Islam is the religion of peace og bla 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 bla. Men et annet ord for Islam til muhammedanere. Hatt det muhammedanere. Til en etterfylgjare av Muhammed. Ja, hvordan var Muhammed? Han giftes ved en 90 år gamlere, og han lærte til at det alltid lei at ligva og bedreia hvis det tjener til rett endamalen. Og han var en mordare. Og tar som fylte honom, gjør du som han. Og tar første øldenar av Islam, så var det at det var fram vid svørene. Etter hans er bøye legg til merkes. Etter hans er bøynløys bøye, gjør du det til. Så at lykka som innanfor det som vi kallar kristendommen, at utan til lykist Jesus og en etterfylgjare av honom og best hans natur, hever hans anda. Det stender i Romerbrevet 8, 9, at om nekra mever ikke hever anda Krist, så han ikke en av hans herre. Du måste ha anda Krist for å være en av hans herre. Ja, hvis du ikke fylgjer Mohammed og lujtjest honom, gonger hans herre fauta feton og gjerst som han, så det ikke muhammedanere. Så alle sier her som fasta Ramadan og beia og lujte sintur, de av gottene til å være etterfylgjere Mohammeds. De ikke sannere etterfylgjere. Lykka så lujte som at det avfrelsta kyrkjefalkje som fyrir kyrkje tverfrum og ære og i badnadøypt og du varst. Vet ikke, ja, det ikke noe annet, men du kristen? Ja, vi jo ødlas. Vi pleier å sitte av nast attasta bantje høyre med inn i kyrkjene, tror jeg fra Mare. Og så det kristen, du varst. Det her det Det her det Hvordan vi nazistene som fylte Hitler? Ja, Hitler sier av oss ting, og han prætikar av oss ting, og tar som fylte honom, tar gjør det som han. Tar kallar oss nazister. Nazi. Og det ble så avhøyta, vi vunnet nemlig, 17. Hamsbardet, Bretland og Amerika. Vi vunnet. Takk og lov. Og Hitler og hans bjølgar tar blivet choppa nyer. Men nu kommer nekka fram som det nøynazister. Og hvordan det tar? Hva vil jeg tar? Ja, men tar færre atter til rauten her
tar färra åter till Mein Kampf och det som Hitler prättiga och tar du varst samma ideologi, som tankar, som drömmar. Det säger sig självt. Hvis det inte var det, så var det inte det. Nu må jeg komme inn til Mohammed. Hvert var Mohammed for medfor? Jeg har langt sagt det. Badnamisbrukere, en lignare og en mordare. Og en mordare, jeg vet det snakk om det første som han skriver i. Ta rundt igjen, ta var han mer frialig, ta var han i Medina. Men så fer han til Mekka. Og her kom alt det her, alt det harskaperen fram. Og svøret kom ut. Og hvis du ikke tror i honom og fyllt i honom, så var det høtt i av og alt det. Men det var ikke bare han som var så. Alle hans etterfylgjere det så. Og lykka som nazismen døg og en av tøymen kom fram aftur, så snar sauna i islam øyna fyr. 15-16-tallet. Men nu nøyliga hun vakna attur. Hun vaknar attur, og hver suttje sannar mohammedanar, sannar, ordeligar, altså sannar mohammedanar. Tar suttje i Daesh, ISIS, Taliban, og alt det her. Det er mohammedanar 100%. Tar ikke bare, det er ikke tar som har misforstått i tingene. Det er ikke tar som av de ekvislige slænene. Men tar er sanner. Tar fyllt av Mohammed, tar Mohammed var full byggven, ikke her som han byrja i. Tar han var full byggven, spyr av fram. Tar er lykka som han. Men det er som tykker at moderater muslimer, det er ikke sanne muslimer. Jeg vil ikke kalla det muslimer en gang. Lukas og lyd som jeg vil kalla Johans Eidesgård, eller Magna Arke, eller Høgna Høydal, kristner. Det er aldri gjørst. Men det er alltid ganske muslimer at det er det. Men det det? Her var det andre Jesus Krist, det var det ikke. Lukas vil si at utan en muslimer tycker svör i upp. Och du vet vad det döpt till Jesus Krist, vi får hans anda. Ta vi vända om och tryggva av sånnom. Och hans blåsoffer och Golgata krossen. Jag vill påstå att en muslimer inte han tycker svör i upp och har choppat sitt första hödde av för alla och för hans djävulska profet Mohammed. Så han ikke byrjavur. Så han ikke byrjavur. Til at han fastar, hva så man fastar? Det er nek som fastar. Så jeg sier som så at ja, Mohammed og Hitler likvi. Samma slag. Akkurat lykka. Og hver tar feir? Satan. Og Mohammed tåsar om omkring Allah. Er det god? Nei, det er sånn Satan som det kan være. Jeg sier at Allah er sånn Satan som han kan være. Og er Mohammed hans profeter? Ja. Han er Satans profeter. Det hva han er. Tøy han ber hans frukter. Han lojer. Han fremur hårdom og siløse. Tar kunne heva sina koner, men tar der færre ut, så kunne der heva, du varst, teka koner, og du varst, heva nekvar. Og, ja. Det er rett under hesen omstøvende, så skal du bare heva din egne koner, men du varst,
under særlig omstøven så kan du gjøre alt mulig annet. Og det gjør det akkurat som ikke. Og tar mordarer. Liknarer, seiløysingar, hårdrøyvarer og mordarer. Hatt ikke etterfylgjarar hins sanna gods. Hatt etterfylgjarar satans. Lukas nek som Hitler og hansara pakk vær. Og tar som vilja fylgja hon i det. Akkurat det samme. Det stender i Johannes 12 at djevelen kommer ikke til annet enn at drepa og øyelegge og stjæla. Og Johannes 8:44 sier til at djevelen en lignare og feiren at lignende. Djevelen dreper, øyelegger og stjeler. Hatt det som islam gjør. Dreper, øyelegger og stjeler og løyer. Hatt det satans verk, hatt det satans frukter, hatt det satans religion. Og de som kallar seg etter navnet Mohammed og kallar seg islam og et eller annet, men som ikke gjør som Mohammed, de er ikke etterfylgjere Mohammeds. Lykka løyde som nekkar som ikke av sonnen og en etterfylgjere Jesus Krist, og som hever hans natur, og som ånder merkja og sutja og sier hatt han kristen. Så det ivasamt om man til. Så til at heimeren sier til at ISIS og Daesh og Taliban og alt det slæge, at tar misforstått, tar til eggvislige slæge. Nei, tar det sånn. Tar det sånn. Lykka som tar som kallar oss nazister og etterfylgjare Hitlers, hvis du ikke fyllte honom og gjør det som han sier, og hoksa som han og var som han, så var det ikke hans etterfylgjare. Tar som ikke løytjast Mohammed, tar ikke hans etterfylgjare. Og jeg vevner jo be til det, og be etter tog, at ønsken man vilja løytjast Mohammed, og være hans etterfylgjare. Du tar som hans etterfylgjare av sonnen, tar etterfylgjare av Satan. Tar du bøden Satans. Islam lærer til at ta det kommer ut til land som ikke islamistisk, så det lærer at likva. Kristendommen lærer til at det ångan til lærer at likva. Det ångan til lærer at stjæla. Ångan til, ikke under nøkken omstøven. Johannes 8:44. Jesus sier, tid av feiertikkara djevlenon, og lister feiertikkara vilja til gjerra, lister. Det alt det her til at øya og drepa og stjæla, som Jesus Øysten sier i Johannes 12:12. Han var en myrare, en mordare, lukka som Mohammed, og han ser etterfylgjare, så stod 1400-1500 år. Størsta fløytall av det. Hvis du vilja være etterfylgjare Mohammeds, så det som han, og så det mordare. Og vær ikke verande i sannløganen, av tog at det ikke sannløg i honom. Tog han talar og en lign, talar han av sunnen egna. Tog han en lignare og feir nät henne. Tog Mohammed og hans etterfylgjare talar og en lign, så talar der av sunnen egna, til tar av lignende, og tar feir feirlignaren her. Johannes 12:12. Tjauren kjemur ikkje utanfor at stjæla og at drepa og øya. Komen at de måtte hava liv, og at de måtte hava til møyre rujgelia. Vid kristne, vi hava liv. Og vi drepa ikkje, og i navnet
Jehova Guds og Jesu Krist, det gjør vi ikke. Og Pavakirken som gjør det, jeg skal si at det har vi tås om søstene, at Pavakirken kyrkje antikrist, og Paven antikrist. Vicarius Filii Dei, talvirja tog gjevur 606. Og her 13 navn og titlar til Paven som gjeva 606. Paven antikrist. De tås om reformasjonene, kvært blei reformera. Her blei hun ikke reformera. Katolska kyrkjan nok deg blei reformera. Hun fortsetter akkurat som hun var, og hun akkurat som hun alltid vil være. Det som hendte til at det var folk som oppdev hva sann og kristendommer ved å lese skriftene. Og de kom til sanna trygg, og de fører ut og stavna av kyrkjer. Jesu Kristi kyrkjer. De måtte släppa seg ut ur synagog og satans, katolske kyrkjene. Og det blir jeg også etter, at folk som stender av gottene til å fære inn i islam, at de må vakna og kuvenda og flytja undan Satan. Det er han som her. Det er han som rauten, og det er han som frukten. Nå prater vi bare av synder i morgen. Men jeg får gjøre stort det at jeg skal til arbeids. Matteus la meg sutja. Matteus, ja, hver det? At det her om fruktene og om treie og te. Hver det stendur? Ja, her det. Matteus 6, 15. Være tykkun fyrir falskun profetun, som koma til tykkara og seia klatnaie, liffrande i smuilande, kalla seg islam. Men, og islam fria religion. Men hugsa om da, islam, tar med annare. Tar etterfylgjare av Mohammed, hver rauten, hver spøyren. Du så som rauten så vil frukten være. Og i øyne for en treie. Ja, rauten var Mohammed og hans 300 etterfylgjare. Og hva var her? Hår, mor, drap, og sorland og morland, og ikke annet. Fria religion, når en hætors helvedes religion, det er helvedes, så må en herfra. Altså, det herfra fullstendige hun kommer. 100%. 100%. Være tykkum fyrir falskum profeton, som koma til tykkara og seia klatnaie, men innvarstis det ranskir ulvar. Mohammed en ranskur ulvur. Innvarstis. Av tåra frukton skulle kjenna tår. Savna menn vundruer av tørnun, det tørnarunder, for jeg løy det vundruer noen. Det finner du ikke. Etla figur av tistlun, her tistlar. For jeg løy det fikun, finner du det her? Sjåvan det ikke. En ta såløys ber hverst godt tre fram gauan av vøkst, men et spilt tre ber fram idlan av vøkst. Et spilt tre ber fram idlan, spiltan av vøkst. Det sier ikke alt. Så som treet så som det er avvøksteren. Og et godt tre kan ikke bære fram idlan av vøkst, og heller kan et spilt tre bære fram gauan av vøkst. Islam kan ikke bære gauan avvøkst, til tess raud fænaskapur. Tess raud Satan, og hans profeter øyder Mohammed, og alla Satan. Kvørst tre som ber ikke fram gauan avvøkst, verer høgt nyer av kvarjon, sanna gode Jehova,
Vi har i endan, ikke J-E-H-O-V-A som Jehova vittne skriver, vi 6 bokstaven. Nei, jeg skal være ha i endan. Utan ha i endan, så hever du slett ikke en reflektering over av tetragrammaton. Tetragrammaton J-H-W-H, eller J-H-V-H. Her ha i endan. Hva du ha i vekk, så hever du slett ikke Jehova god. Du hever et annet. Du hever en sataniska perversion. Du hever 6 bokstaver. Du hever noe som lydgjist Vatikanen vi ødelen 6-tølen. Men hever Jehova ha i endan, så det god. Og han finnes du her. Tjeiferer. Vi har i endan. Halleluja. Han finnes du her, og han finnes du her. I hans etterfølgere. Så at vi som brukar førske King James, vi det til øyneste sånne Jehova vittne som finnast i färgen. Det kan jeg holde der høgne mår, tøyn, blinde, reivrente, klotte. Vend til Jesus Krist, annars var to øysen i helvete. Det ingen vevn i Jehova vittnen, det ingen vevn i Islam, det frelsa i Jesus Kristi. Og to livra forresten her, jeg helst at du har i skil, men du ligger blinder og bytter som alt hit, oppja KVF. Ligger blinder og bytter som det, og ikke skil ut der. Jeg helst av her, men det er det oppvært ikke. Kvørste tre som ber ikke fram gåan og avvøkst, verer høgt nyer og kasta inn i elden. Islam ikke et godt tre, har en god for å høgja det nyer til 20. sørst og kasta det i elden. Og folk som har vært deg og kommet atter, som har li og i respirator, har vært i hinnumena og vært ferdig til helvetes. Jeg har hørt, hvordan ser øyn, hvis ikke tvei eller tro, jeg har hørt av fløyre fyrir. Jeg kan ikke sette et ordentlig tala, men fløyre har sagt, Mohammed var i helvete. Og Johannes Pottel annar på var i helvete. Og Michael Jackson og ditten og datten, er en rikva kjente folk i helvete. Her er middel Mohammed. Og i helvete! Så lyfre tid alt for at det vilja for Mohammed og Mohammedanaren. Det lyfra for en satans religion. Og det gjør Satan rom i fargen. Satan! Kvørst tre som ber ikke fram gåan avvøkst, verer høgt nyer og kasta inn i elden. Kvørs vegna av tåra frukton skulle de kjenne tøyr. Ja, jeg kjenner Mohammed etter hans frukton, at han en falskur profetor. Her er trætt, skal du være profetor, så skal du hava profetera akkurst. Moses var profetor, han profetera i kom Jesu Kristus. God skulle røysa dem opp en profet, hån og løykur. Han skulle kallast Shilo, som merker en sentur. Fyrste Mosebok 24-20. Og til Jesus Kristus. Og Jesus sier selv, han skriver om Moses og Johannes 3, eller 4. Nå, jeg vil gjøre det til, og i sannløyga, at øynaste frelsare som til fra synd og deia og helvete Jesus Kristus av Nazaret. Det finnes det ikke annar. Det får jeg lese Gjerninger av Apostlene 4:12 fra 11. Hesen den støyneren som var gjørt til åndsjes av tikkun smion, som våren høvus hottenstøyneren. Og heldur det frelsa i nøkron øren. Til at det ikke anna navn under himne, givet mittel manna, hver vi vid mo vera frelster, til ikke anna navn under himle, givet mittel manna.
Kvar vi vid mo våra flester. Mohammedanare kunne fasta og bia 5 om dagen og fasta og ta kunne øysen røyna gjøre godt. Øngen at de vil flester vi tog. Ikke øyntan, øynast i øyn. Det er ikke annan navn under himne, givet mellom manna, hver vi vid mo våra flester, enn navn Jesu Kristus. Han er tun øynasta, bjarging. Trygg var han, og være en etterfølgjare av honom. Ta vi til et godt menneske. Altså, jeg tås jo om en sannur etterfølgjare av honom. Ta lete du det heldur være drypnan enn å drepa. Du det er som okkara etterfølgjare vær, alle hans apostlar utan Johannes var drypner, Sejar, krossfester, støynar i ditten datten, kaukar i olje, alt møvligt. Ongen av dem evnokter sin herra og frelsara. Du tar at du ser han opprystna. Til tog. Tar høyde nemlig å se han opprystna. Tar at du vevn om evet liv. Tar 8 evet liv. Tar visst du tar 8 evet liv. Jeg vet at jeg er evet liv. Det er ikke bare en vevn. Innenfor islam, innenfor mohammedanismen, lett han helt kalla det til. Hoksa der til. Fylgja Mohammed til helvedes. Jeg tar ikke synd i som falt noen. Jeg tar ikke synd i øynene kvar som kallar seg mohammedanere. Virkelig synd. 1. Johannes brev 5, 15. Nei, 13. Hese ting har vi skriva tikkun, som tryggva av navn Guds sonar, tid med å vita, tid heva evet liv, og tid med å tryggva av navn Guds sonar. Jeg vet at jeg som tryggva av Guds son, alt mot alle det er han, det er han og ikke jeg, og ingen annar, det er bare han. Jeg har evet liv, jeg har det. Jeg har det. Du kan så slippe å drepa meg for hans skilt, hvis du endelig har måst. Jeg skal nok ikke renne undan, og jeg skal ikke takke svør opp mot der og prøve å drepa de atter. Sørst du, og i islam og i mohammedanismen det akkurat omvendt. Tog kunne mohammedanismen og sann og kristendommer til som dæver og natt, til som myrskur og ljøs. Jesus Kristus og Jehova God er ljøs, Mohammed og Allah er myrskur. Totalt. Boop! Lukan hek som God og Satan er og motpålar. Lukan hek er Jehova God, Kristus og hans etterfylkjarar, og islam, Allah, Mohammed og mohammedanere er øysene totaler motpålar. Som det er nått. Kan ikke lukna saman. Anna er av gode, og hitt er av Satan. Som ikke du er av suttja. Ut fra skriftene. Vi er kanna rautena og kanna fruktena. Trygg var Jesus Krist. Han er den øyneste av vevne bjarging. Vreka du han, så er du helvede i vanto. Og her som da suttja Mohammed. Men fær ikke her. Takk om du Jesus. Amen. For jeg sier det stått, Mohammed og Jesus er jo motpålar. Tar motpålar. Og tog er øysene alt tar avkom motpålar. Til hver så tre, du finner ikke som frukter av døy, Anna hever henne gaua raud, og ber gaua frukt, ta det satt. Hitt hever henne ytla raud, og kan ikke bera gaua frukt. Ta det er satt, og i tog som det er. Og det er sånn ilska. Mohammedanisma er sånn ilska. Kristentrygg
sånn, gøska. Åtta trätt. Du kanst ikke si at det som eller hever vært gjørst og Jesu navn, og i navnen av honom, men som gjørst av honom, eller som hever vært gjørst av en organiseret instanse, men som ikke etter hans bovun, sørst du? Det som katolska kyrkjan har gjørst, vi allar hennara dreping og sorlan og morlan, til ikke etter bovun Jesu Kristus. Men ta i Mohammedanere gjerra det som tar gjerra, tarra sorlan og morlan, ta ta etter bovun Jesu Kristus, det tog jeg tarra kjelda sida, det gonger ned til rautena, tog jeg til at ta naturliga frukten, tog der sanner Mohammedanere, tar som gjerra det, tar det sannast, tar det øynast sanno. Men det øynast sanno kristno, det de som fylgja okkara kjeld, og som Nya testamentet. Vi som løyja til Jesus Kristi, vilja til og røyna til, heva til og hjertan. Vi løyja okkara raut, og frukten gav. Det hon. Så må ikke være det, gjør vel. Jeg husker om religiøsa mannen Mohammed, som byrja her i Medina. Han byrja som et religiøst, humanistiskt menneske. Som et menneske som ville gjøre godt. Han helst seg være inspirerende av gauen. Men han var ikke møtter og lødder av gode. Tog at var byrjanen han ble gau, kan du si at hun var gau, så var enden var Mekka, enden var Morland og Sorland, rening og stjalling, horaroi og så videre. Fænanskaper. Ta sier meg negv. Ta sier meg til at tid som det og religiøsar humanister, det trykker på at det gaua i menneskene, men det vreka Krist, det vreka øynast og bjarging, øynast av vetlig til Guds. Jesus sier, veveren sannløgjen og løyve, Ange mever kommer et feiren utan vi mer. Kommer det ikke omvis Jesus Krist, så kommer det ikke til Guds. Færa det at han av Mohammed, så fylgja det Satan til helvetes. Det kan du boka. Tid som i det byrja som Mohammed og i Medina, men vreka Kristus for å tryggva til vårt. Ankrun øron, til du gammel skvett anna. Alt anna, løyde kun nyra bakka, og så enda det så fyrir nyretter. Mohammed fyrir nyretter. Han tante sunne fægire Satan. Han kallar han alla. Alla ikke god. Alla Guds motsetninger. Guds bøgnløys motsetninger øyder alla. Lukkan jeg som Guds bøgnløys motsetninger øyder Satan. Og det som alla og profeter hans Mohammed vilja vi sånn etterfølgjaren til å drepa jødanar og til kristne. Tog spyren i her sånn Satan. Det kan du smyrre inn i denne grån. Hvor du nærst. Hvor du nærst. Og hev du det sverst, så kom til Jesus Kristus. Han gjev der balsam og fri. Men jeg blir ikke kommet til hans her for å få fri, men han gjev der fri. Han fri rockare, stendt skriva. Han fri rockare, som gjør det båar parstar til 8. Det ikke langer, det ikke nekka vevor og gaun gjerningun som fører til Guds. Ongen slukker. Og det en
en stige som du selv bygger, til av kjøttene. Det som av andan, og til å være givet av gode, men så måste du komma till Jesus Kristus. Det første jøkken han, anda Guds, første jøkken Jesus Krist. Hvis du vil vaske av hans blaue. Mohammed som Kain, som offrar av grøye gjerrarinnar, og ta røykeren knekka i han for larrande at gjørende, og ta stinka i Guds nøs. Du ta omboar humanistisk versk, ta omboar Amnesty International. Ta omboar så katolskt reivrent bras. Ta omboar Mauer Teresa. Hon skriver at det var myrskur i hennes sval, hon var övis om allt, hon ånganfri. Hon var ikke frelst. Hon var til helvetes. Mohammed, han var byrja som en sluikur, og så han blivit vannlater, og så han blivit blind av seg sjálvun, han blivit større i seg, han har ikke sett høy omhøymen for seg sjálvun. Og han fikk epileptisk anfall da han fikk sesjonen der. Epileptisk anfall irritasjon om demonbesettelse. Han har haft en liten anda som visste om alt det her fra början til enda. Jeg sier der sannlagen, lett petty hva det sier. Jeg har taleflatse. Jeg har lov til å si sannlagen, og ta gjerje. Om det så setter man fast han ved, det skoit jo det. Men Abel, han og i sin hjärsta blev løyter av gode offra det bästa. Han var seia med over. Han tog det bästa lampe og offra det opp til Guds og en altare. Og det var søte røyker. Man ble så mindre av det i sundagsskolen, du vet. Ta en røykeren for opp til Guds, hit for lærende et hjørne, du vet. Som en stinkende omfretter. Som en stinkende omfretter. Mohammed det var som en stinkende omfretter. Og da ser man gjør det Noah, at han var kommet ut ur Ørsken. Han bygde herren et altar på denne veien. Han bygde et altar et herren på denne veien. Og offra i herren det beste du vet. Og det var en søte røyke for herren. Og herren gjør det en sattmål av en elabå, at han omgang skulle øye atter alt holdt ved en vannflå. Det var omgang atter ved en vannflå, men det var vi elde. Herren kommer øye, gjøre og ikke alt vi elde. Han kommer svoja hver jeg sodomreiv. Kom han ekvar svittnar sodomreivar a litja her sore græsagar i havn. Han 5.000, og sånn tid som halda vitt, kom alle a litja her svien, stinkande. Det kommer så jo som a fjøs. Og tar det tikkara svaler for han til helvetes, og tikkara gjerre skulle lov til litja her svittnar her. 1803 hansbardeia. Da har vi for en himmels. Og om det så at jeg her inntil ta, og vi skulle sjekke trångtene, ja, så var det bare, vi med likam svi her, men til vårt, jeg ferdig opp, og ta Jesus som retter, så røyser han alt opp etter, så var det, ja. Men trygg er 100% av Jesus Krist, 100%, klett først. Og det ber, det heldur, han gjever sønnen av et liv. Vi vet at vi heva av et liv. Mohammedanerne i staklanene tar vevna. Og det det samme som katolikker gjør, tar vidt ikke. Andre kan vite. Det sinta vite, sier de. Vi som frelst, vi vet det. Vi vet det. Vi gleder oss til akkurat det er det, for det har hjem. Det er ikke noe som er stor for i røver. Fylg nu Jesus Kristus kom. Det er det rette. Amen.